Men jeg tenker jo, altså jeg må jo snakke litt om hvordan det var da, da jeg gikk gravid. Fordi at jeg synes det var så innmari deilig. Jeg synes det var helt topp, ja. Det er mange som sier nei, det er dritt og sånn. Det var helt topp å være gravid. Det har aldri blitt så fort full noen gang. Det var ett glass vin, det så jeg helt der. Stakkars unger lå i rødvinsmarinade før den kom ut. Og de sa jo det, ikke sant? Når du er gravid, så skal du ta for deg av det du vil ha, ikke sant? Og hvis du har lyst på noe, så er det fordi du trenger det, sier de. Jeg hadde lyst på røyk hele tiden. Så jeg led vel av akut mangel på sånn kullos i lungene, tenker jeg. Så jeg sa, jeg trenger en til, ja. Tenk at han er litt sånn herda og god når han kommer ut. Vel, så har han litt sånn tettsittende øyne nå, men det var verdt det. Det var verdt det. Han er så artig når han sitter der. For det er kanskje noen av dere som vet det fra før, og det er jo at jeg er jo en av de heldige som da har blitt adoptert. Jeg har da klart å komme fra Trøndelag, nei, fra Iran, og havne i Trøndelag. Det hadde vært litt kjedelig hvis det var omvendt, ja. Nei, hun ble jo adoptert fra Trøndelag til Iran, hun, så det... Veldig vanlig. Men altså, det har faktisk ikke bare vært negative ting med det. Altså, jeg hadde jo barten fra før, så det var jo helt ypperlig.